dette er siste vloggen min for I år, og jeg bare vil takke dere. Takk for at dere fulgte med. Det utrolig koselig og morsomt å ha vlogget. Nå skal jeg gå ned og spise julefrokost med familien, og det kjempegodt mat. Jeg får noen god jul av sammen, og koser en matte. Ikke glem at det koser dere. Og god jul! Da skal jeg åpne siste luka I julekalenderen, og det her nummer 24, og det Nissekongen! Så da alle lukene oppe, og årets julekalender over. Oi, det vel ikke en her som ikke har spist, men den ikke noe god. Så nå skal jeg bare spise sjokoladen min. Så, ja! Da har jeg akkurat vært på Strandtorget igjen. Det faktisk flaut som vanlig å være på Strandtorget på Sørmei julaften. Men jeg fikk litt sånn spontantur og bare, mamma, kan jeg være så snitt på en julekjole? Og så sa hun, ja, jeg visste den billig, liksom, fordi jeg kan ikke gå og shoppe for 5000 kroner I dag, liksom. Så jeg fant meg en kjole jeg setter bookbook de siste dagene, som var sånn, sånn dritfin. Det kommer bilder av den på bloggen jeg får nett. Jeg kjøpte I hvert fall den på bookbook. Så Lily nå bare løper og finner seg en julekjole selv, så her blir shopping på 5 minutter. Så ja. Da jeg snora, og jeg har levert gaven min. Det jul! Yeah. Hvor mange ganger har du sagt det I dag? Så nå driver vi og tar litt bilder. Vi har litt sånn halvveis fotoshoot her, fordi Lia har akkurat pyntet seg til jul, og vi har tatt hvertfall ganske mange bilder, og det forskjellige greier. Og hun har tatt bilder av meg, og dette kommer da på bloggen. Du happy? Yeah! Det iskaldt ute, eller hva? Ja. Det sjukt kaldt ute, og det blåser, og vi bor rett ved liksom vannet, så det liksom iskaldt. Men ja, vi driver hvertfall å ta litt bilder og sånne greier, og så skal vi poste det senere. Og her Lily, ja, my private, hva heter det? Fotograf. Så ja, går det bra? Ja. Så nå skal vi gå inn etter en fotoshoot. Thought I could leave you, cause I felt my heart numbing. It hit so deep, I closed my eyes and I just took off running. I turned around and saw the look on your face. So I stay, stay. But I don't need you. Da julekvelden over for I år, og det egentlig ganske trist, for vi hadde det veldig, veldig fint. Jeg fikk utrolig mange fine gaver, og jeg vurderer om jeg skal lage julegavevideo, for jeg har fått sånn cirka 2000 etterforespørsler om det. Nå bare skriver jeg opp hva jeg fikk, og hvem det var fra, sånn at jeg har styr på det, fordi det veldig greit å vite hva jeg fikk fra hvem, liksom. Jeg har tatt meg en dusj, og alle har dratt, og klokka nå sikkert sånn 10:30 eller noe. Så det har vært en superfin kveld, og jeg tusen takk for nå. Det har vært kjempefint å vlogge med dere I 2015, og jeg gleder meg allerede til neste år. Så jeg håper dere har likt å følge med på vlogmesten, så bare gi den en tommel opp hvis du har lyst. Og det vil du. Så tusen takk for alle gavene jeg har fått. Da skal jeg legge meg, så god natt alle sammen, og takk for I år. Da ses vi I neste video.